Der lyser det. Da er vi inne på video i notat nummer 6. Vi, på grunn av forsinkelse med kamera, gått glipp av den første biten med p-verdi her på film, men det får man da lese seg til, de som ikke til stede her. Da skal vi se på det andre temaet her for i dag. Det er noe som kalles for fordelingsfri test, og vi skal se på det som har med uavhengige grupper å gjøre kun i dag. Så en motivasjon for dette sånn, det vi har jo sett på t-tester for å sammenligne to uavhengige grupper. Og det gikk forholdsvis greit, bortsett fra der hvor det var små utvalg. Fordi da måtte vi kreve noe spesielt av også enkeltobservasjoner. Vi må faktisk kreve at de dataene vi ser på, hvert enkelt dataobservasjon, kommer fra en normalfordeling. Og det er en litt ubehagelig antakelse ofte. Det er ikke nødvendigvis god grunn til å tro på en sånn antakelse. Så det som kalles for fordelingsfrie tester, det gir oss en mulighet til å gjøre sammenlignende grupper uten å måtte ta den uten måtte basere oss på den antakelsen der. Så det er, hva gjør vi hvis vi ikke kan tro på dette med normale data? Da finnes det en veldig fin test som heter Wilcoxon-rangsumtest. Vi skal se på den. Den har ingen krav til selve fordelingen i populasjonen. Så det er den testen der vi skal se på nå. Den heter Wilcoxon-rangsumtest for uavhengige grupper. Det er typisk samme som for en sånn toutvalgs t-test. Så du sammenligner en gjennomsnittsverdi i to grupper. Så det kan være tosidig eller ensidig. Og så har vi to grupper med data som vi kaller for A og B. Så A med data her sånn. B trenger ikke være like store grupper, men vi ønsker å sammenligne disse her sånn. Og i t-testene så har vi jo regnet på gjennomsnitt og standardavvik for de to gruppene, og så ja, kanskje kalte den for y-strek og gjennomsnittet her for x-strek. Så vi på differansen mellom de delt på en kvadratrot med noe ting inni. Men dette funker altså bare for små utvalg hvis vi har normalfordelte data. Nå skal vi gjøre det på en helt annen måte. I stedet for å se på gjennomsnitt, så ser vi på noe som kanskje er ganske naturlig. Vi lager en rangordning her sånn. Så vi tar hele datasettet, begge gruppene, og så rangerer vi det fra lave til høye verdier. Så ser vi på resultatlisten hvordan A og B fordeler seg. Så ideen er da, hvis dere kan godt tenke på en idrettskonkurranse eller noe sånt, hvis dette er langrennsløpere fra to land som konkurrerer, og de er statistisk sett like gode, så bør resultatlisten være en god blanding av A og B og nedover sånne. Men hvis den ene laget er statistisk sett sterkere enn andre, så bør det kunne ses på resultatlisten ved at du har en opphopning av la oss si B-er på lave tider, da, hvis det er langrenn, og A-er som bruker litt mer tid. Ja, så det står her faktisk, hvor rangeringen da svarer til en resultatliste. Så vi kan se på to enkle eksempler her sånn. Dette er jo veldig små utvalg, fem av hver. Så på A her sånn, eller på første eksempel, hvordan blir ranglisten da hvis vi rangerer fra lav til høy? Jo, du ser det kommer en A er lavest, og så kommer det en B for den 35, og en B til. Og så kommer det en A, og så kommer det en A til, og så kommer det en B. Så lista her ser ut til å bli ganske blandet. Ja,
Vi kan bare se hvordan det blir egentlig. Vi trenger ikke å stå og gjøre dette her manuelt, men på den andre eksemplasjonen så ser du at når du rangerer fra lav til høy, så får du faktisk de fire laveste verdiene kommer fra B-gruppen. Og så kommer det to A-er, og så kommer det en B der, og så kommer det tre A-er. Så det en forskjell på disse to listene her sånn. Den andre tyder mye sterkere på at A-gruppen har høyere verdier. Da. Så spørsmålet nå, ok, dette ser vi jo, det her. På et eller annet sted så bare ser vi på resultatlisten, og så begynner vi å bli overbevist om at ja, lag B er sterkere, eller lag A er sterkere, eller noe sånt. Men det holder ikke i statistikk. Vi må måle dette her på en... Vi må klare å tallfeste forskjellen på en måte som gjør det mulig å regne litt på dette. Og der kommer det som heter rangsum inn, da. Det kanskje et nytt ord for de fleste her. Men det ganske lett å forstå. Så vi kan bestemme oss for en gruppe, for eksempel gruppe A, og så måler vi rangsummen for gruppe A. Og den skal vi kalle for W. Så da tar vi hver observasjon her, den nummereres nå ut fra rangen i resultatlisten, som 1, 2, 3 og så videre. Og så bare summerer vi rangene som gruppe A fikk. Så i første eksempel her så får jo A rang 1 pluss 4 pluss 5 pluss 8 pluss 9. Så det blir rangsummen. Summen av de tallene. Her nede så får A rangsum 5 pluss 6 pluss 7 pluss 8, nei, pluss 8 pluss 9 pluss 10. Så her er rangsummen mye høyere enn her oppe. Og vi kommer til å sammenligne rangsummen med hva den burde ha vært på en måte, hvis det var en jevn fordeling i hele lista. Så hva skulle vi forvente hvis gruppene var like gode? Hvor mange, la oss si at det er N1 og N2 observasjoner i disse to gruppene. Det er N1A og det er N2B. Da blir det observasjoner fra ja, fra 1, 2, 3. Rangene blir da 1, 2, 3, 4 opp til N1 pluss N2. Det er det maksimale du kan få. Og hva er gjennomsnittet her sånn? Jo, gjennomsnittet det er da 1 pluss, det er det minste pluss det største, delt på 2. Det er gjennomsnittsrangen i den lista der. Og da går det an å tenke sånn at okay, hvis listene er likt fordelt, så bør de N1-ane fordele seg utover sånn at de gjennomsnittlig får denne rangen her sånn. Og siden det er N1 av de, så blir det akkurat dette her. Så det er det vi kaller for forventet rangsum. Det er rett og slett forventet rangsum hvis gruppene er statistisk sett like. Så den kaller vi for my W. Står her. Så i det eksempelet ovenfor så er jo N1 og N2 lik 5. Så forventet W blir 27,5. Og så kan vi regne på eksemplene. Det gjorde jeg sånn muntlig, men hvis vi gjør det konkret, så får du i det første eksempelet rangsum 26 for A, og det er nesten likt med det det forventet sett skulle være. Men i det andre eksempelet så får vi rangsum 35, som er, ser ut til å være en god del over forventet verdi nå.
Så det klart, det vi kaller for hvis W, hvis vi observerer W langt fra det vi forventet sett skulle ha, så har vi et tegn på en forskjell. Men nå vet vi ikke fortsatt hva langt fra betyr. Vi vet ikke riktig hva store avvik betyr her sånn. Og for å svare på det, så må vi tilbake og snakke om testobservator og en eller annen slags sannsynlighetsfordeling. Så vi skal gjøre det sånn som dette her sånn. Vi kommer rett og slett til å regne ut forventet W. Standardavvik til W, det ser sånn her ut. Det kan dere bare tro på. Jeg har ikke noe god intuitiv forklaring akkurat på hvorfor det blir det, men det går an å regne ut da. Og så observerer vi bare... Ja, det viser seg da, hvis vi har minst 10 observasjoner i hver gruppe, så vil denne W-en kunne tilnærmes godt med en normalfordeling. Og hvis vi da trekker fra forventet verdi og deler på standardavvik, så får vi en standard normal igjen. Så det betyr at vi kan bruke standard normalfordeling på testobservatoren her. Og da vet vi jo umiddelbart igjen hva blir kritiske grenser. Hva blir p-verdi for den del? Så vi kan rett og slett sette opp en liten sånn kokebok her nå, bare ut fra det faktum at den testobservatoren blir normalfordelt. Vi vil ha enten en tosidig test. Dette her er sånn som dere må ta litt tid på å sitte dere ned med. Det er ikke så lett å ta sånn når du får det rett i fleisen, men enten en tosidig, en venstresidig for gruppe A, eller en høyresidig i favør av gruppe A. Så hvis du ser på hva som vil støtte alternativhypotesen, så er det henholdsvis en rangsum som er enten stor eller liten for den første. Her er det en rangsum som er liten for gruppe A. Og her er en rangsum som er stor. Og W stor, det betyr at Z, som altså er W minus my W over sigma W, må bli større enn en lang kritisk grense, og den kritiske grensen er da selvfølgelig Z alfa, fordi vi har en normalfordeling. Så det er gode gamle forkastningskriteriene der. Ja. Det er fortsatt en liten begrensning i dette her sånn, når det gjelder praktisk bruk, sånn som det er satt opp her nå, fordi vi sier at vi må ha grupper på størrelse minst 10. Hvis vi går under det, så må vi bruke en mer komplisert fordeling på W, og det er ikke noe som vi kommer til å drive med, men det kan man gjøre med for eksempel SPSS Minitab, litt avanserte statistikkprogrammer. Den kan da regne på en helt eksakt fordeling for W, selv med små utvalg. Så dette her er oppsettet. Vi kommer bare til å regne ut rangsummen, regne ut forventet rangsum og standardavvik, og kombinere det til en observert settverdi, og da sammenligne det med kritiske settverdier. Ja. En liten ting som ofte kan skje her sånn, det er at du får, det gjelder jo i idrettskonkurranse, men det gjelder i alle data, du kan få uavgjorte selvfølgelig. Og det er ikke helt opplagt hvordan man skal løse det, men det kan jo hende at det finnes observasjoner som er like, og vi må allikevel prøve å sette en rang på dem. Så da gjør man det som er kanskje mest opplagt. Du bare setter opp ranglista, og så gir du dem en lik rang som tilsvarer det gjennomsnittet de skulle hatt hvis det var bare plassert tilfeldig der. Så hvis vi har nå 12, 15, 23, 25, 27 på A, 10, 15, 20, 23, 24, nei, 23 på B, så er det 2 observasjoner som er like på 15, og det er 3 observasjoner på 23. Så egentlig bare setter vi inn da,
rangere lista her sånn. Du får 15, 15 der, og 23, 23, 23. Og så vil det egentlig stå 1, 2, 3, 4 der. Men snittet av det, de to der, er jo da 3,5. Så begge de får 3,5. Og da spiller det ikke noen rolle om du setter A-en på den eller den. Og likeledes her oppe så skulle det være da 4, 5, nei, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Snittet av de tre er 7, så alle disse tre får rang 7. Og så bare summerer vi som før. Så gruppe A får da rangsum 1, nei, 2 pluss 3,5 pluss 7 pluss 9 pluss 10. 31,5. Så det håndterer vi greit sånn her. Ja, så dette er sånn som dere eventuelt vil få en sånn test på eksamen. Jeg orker ikke, eller jeg vil ikke at dere skal sitte en halvtime og rangere en liste på eksamen. Det er typisk sånn som en datamaskin er flink til. Så hvis jeg spør om en sånn test, så vil jeg gi dere rangsummen her sånn. For gruppe A for eksempel, den er 400. Jeg gir dere utvalgstørrelsene, 20 og 12. Og spør om vi kan få kaste H0 på nivå 0,05. Ok. Så vi får ikke se resultatlisten her, dere får bare vite at gruppe A har rangsum 400. Så dette er en test som den situasjonen 3 ovenfor, så HA sier at my x er større enn my y. Så for at vi overhovedet skal tenke på å forkaste nullhypotesen, så må vi i hvert fall se en rangsum for gruppe A, som er på en måte høyere enn det vi ville forvente hvis de var like. Så vi må se W. Obs. Større enn det som vi kalte for my W. Og ikke bare større, men det må også være signifikant større, men vi må i hvert fall være på den siden, så det er det første vi må se på. Så hvis vi regner ut my W, så får du en halv ganger 20 ganger 20 pluss 12 pluss 1, det skulle da bli 330. Ja. Så siden W opps er 400, det er åpenbart større enn 330, så det er i hvert fall ok. Da er vi på den rette siden, og så kan vi begynne å snakke om å beregne testobservatoren. Sigma W, det er denne formelen her sånn. Jeg forventer heller ikke at dere skal gå rundt og huske den, men dere kan få med dere både bok og notater på eksamen, så den skal være grei å finne, hvis det blir aktuelt. Men det er da bare å sette inn her, og så regner du, så får du 25,7 på sigma W. Og da kan vi sammenligne differansen der, se om dette er stort nok. Sett obs, ja, det står jo her. Du tar dine 400 som er observert, minus forventet 330, deler på 25,7, får sett obs 2,71. Ok, vi begynner å bli vant til normalfordelte testobservatorer, så vi vet at 2,71 det er langt ute i der, så her kommer det til å bli forkastning. Kritiske verdien, den er jo på en ensidig test. Ja, la oss skrive det. Sett 0,05. Den er 1,645. Så dette er en klar forkastning av nullhypotesen. Med andre ord,
dataene støtter denne hypotesen signifikant. Vi regner ut p-verdien for dette her sånn. Det alltid greit å tegne en liten figur. Her kritisk verdi, 1,645. Og z-obs ligger ute her et eller annet sted. Og kritisk retning jo oppover her, så p-verdien må bli sannsynligheten for å få enda mer enn, eller enda større verdi enn dette her, når h0 sann. Så når h0 sann, så har jeg standard normalfordelt, og da kan vi regne ut dette her. Ja, kanskje jeg har gjort det på neste foil, så ja. Slipper vi å stå og knote på tavla. Det blir dette her, så det langt under signifikansnivå, ser du. Langt under 0,05. Så en relativt lav p-verdi, en sterk forkastning av nullhypotesen. Overbevisende resultat med andre ord. Så. Så det sånn vi får gjøre det hvis vi jobber på papir, bare han har sagt. Men det klart at dette her veldig kjekt også å gjøre i Excel, fordi Excel flink til å både rangere og sortere ting, og regne ut litt sånne summer. Så det en veldig grei sak å gjøre i Excel. Så sånn at det å sitte for hånd og rangere, hvis du har la oss si 10 og 20 observasjoner i grupper og sånt, det blir slitsomt. En Excel gjør dette her på no time. Så vi skal bare vise det. Så kort sagt, det vi gjør, altså i utgangspunktet så har vi mapa sånn her, en gruppe A og en gruppe B. Og så gjør vi det som her. Vi setter alle dataene i en kolonne, og så husker vi på hvilken gruppe disse her hørte til. Sånn. Og så sorterer vi dette etter den kolonnen. Da sorterer du begge kolonnene, men basert på disse tallene her. Og da får du rett og slett resultatlisten her sånn. Så er det bare å sette inn, ja det kan vi gjøre med en gang, bare med å passe på at vi ikke sorterer rangene, men rangene skal da til slutt være sånn, ned til maksimal rang her sånn. Og så har vi en funksjon som heter sum if, i hvert fall på engelsk. Ja, vi kan se hvordan den er definert. Så her så rang. Jeg tror du summerer bare rang. Du angir rangkolonnen her sånn, og så gir du verdien A for at den skal summere. Nei, du vent litt. Vi må se litt. Nå skal jeg ikke stå her og gjette på det. Den står her. Så sum if. Hvis vi har en kolonne her som heter data 1, og så har du en verdi her som heter leteverdi, og en kolonne data 2, så leter den etter denne verdien her sånn, som da typisk vil være A i den kolonnen. Og hver gang den finner en A der, så summerer den det tilhørende tallet i kolonne 2. Så den kommer da til å lete etter A-er her. Her fant den en A, så den tar med seg den. Her fant den en A, tar med seg den. Og den, og så videre. Når den sortert da, naturligvis. Ja. Så jeg skal vise dere den Excel
profilen der. Ja. Så det da en bedrift som opererer innenfor bygg og anlegg. Som har to typer oppdrag. Det enten næringsbygg eller boligbygging. Og så har de mer etterspørsel enn de klarer å... Ja, så de må si nei til noen oppdrag, kan vi tenke oss. Det jeg er interessert av er å prøve å finne ut om det er mer penger å tjene i en av disse typene prosjekter. Da. Så de ser på resultatmarginen, det noe sånt som profitten i forhold til totalbudsjettet på disse ulike prosjektene. Da. Så de har data fra 12 næringsbygg og 20 boligprosjekter fra foregående år, hvor de har, kjenner da sin margin på dette. Sånn. Og hadde de vært sikre på at marginene i seg selv var normalfordelt, så kunne de brukt en T-test her, sånn, men det tør de ikke, eller ønsker ikke å ta sjansen på det. Hvis den antakelsen er gal, så vil også konklusjonen fra T-testen fort kunne bli gal. Så det er litt skummelt. Så da prøver man heller en rangsumtest på dette her, sånn, med en tosidig alternativ hypotese. Så la oss se på noen data her. Dette ligger på fronter, eksempel for notat6.xls, tror jeg den heter. Ja. Her sånn. Så her er det ferdig beregnet i det som ligger på frontet, men vi kan prøve å gjøre det på nytt for å se skritten her sånn. Så det du får opprinnelig, det er... bare dataene sånn her. Så sier jeg at jeg vil sette dataene i en kolonne og gruppetilhørighet i en tilhørende kolonne. Så da tar vi A-dataene her sånn. Ja, jeg lager meg en ny kolonne som jeg kaller for margin eller noe sånt. Så tar jeg de A-dataene der. Copy. Paste. Og så setter jeg på en A her, og kopierer nedover. Så jeg får A-data der, og så slenger jeg på B-data under her. Så passer jeg på, her må vi være forsiktige så vi ikke gjør noe tull. Sånn, det skal nå være, så her står det da type prosjekt eller noe sånt. Så kan jeg jo, jeg kan sette på rang nå, eller det kan jeg også gjøre etterpå. Vi ser om Excel skjønner dette her. Ja. Ok. Og så har jeg lyst til å sortere da kolonnen margin og type sammen. Da må vi vel gjøre noe sånt som dette her, eller kanskje sånn, og så et eller annet data, sort by. Her får du lov til å bruke den første cellen som sorteringskriterium, som margin, eller margin heter det på norsk. Sort by on values og smallest to largest, altså minst til størst. Så da håper vi at dette her funker. Ja, det så veldig greit ut. Og så bør vi ta en liten sjekk på uavgjort her sånn. Det går an, hvis det masse data eller mer enn dette, så går det an å lage seg en Excel-formel som sammenligner den med neste. Og så setter en 1 hvis det er like, og en 0 ellers for eksempel. Det er bare en sånn if-test. Og så kopiere nedover, da vil du bare kunne lese uavgjortet ut av det, hvor du finner en ener. Men her kan vi ta det manuelt, bare scanne og så se om vi finner noe uavgjortet. Nei, ingen uavgjortet, så da er rangeringen her riktig. Så da kan vi sette inn, ja,
Vi kan regne ut forventet rangsum. Husk på at vi jobber med gruppe A. Det var den formelen med ja, en halv N1 pluss N2 pluss 1. Det kan vi skrive. Da blir N1 lik 12. Så blir det 12. Eller var det... Var det 12? 11. Jeg synes det står 12 i eksempelet, men... Ja. Det bare 11 i datasettet, er det ikke det? Ja. Skal vi se om jeg fikk med meg... Lite ögonblick. Ok, la oss gjøre det sånn som det står her da. Da det 11 der, og... Siste antall der. Ok, så da blir dette... 11 ganger 11 pluss... Hvor mange er det her da? 20. Sånn. Og så skal vi dele den på 2, det skal være en halv. Og så var det standardavviket på dobbelt V. Det var da kvadratroten. Og så var det vel N1 ganger N2 ganger summen pluss 1. Så delt på 12. Kvadratroten av det. Sånn. Da ikke de tallene tydeligvis som står i PDF-en er helt riktige, men det, metoden her er det viktigste. Så kommer den som er litt interessant, det er altså observert dobbelt V. Da måtte vi bruke denne sum-if-funksjonen. Her står det range. Da det sikkert den der som skal være range. Det den der vi skal lete. Og så kriterium. Da skal vi lete etter en A der. Vi setter en A der sånn. Og så hva som skal summeres. Ja, det er rangen her sånn. Ok, så det er 143. Det er litt lavere enn forventet. 176. Så det er en indikasjon på at marginene i type A-prosjekter er litt lav da, kanskje. Men er det nok til å forkaste nullhypotesen her sånn? Det er en tosidig nullhypotese, så vi må da se om Z er mindre enn Z alfa halve, hvis vi sier alfa lik 0,05 minus 1,96. Da regner vi ut Z obs her. Det må bli det koster på oss en parentes der sånn, og så tar vi dobbelt V, minus forventet der, og så deler vi på, skal vi se. Det er litt knoting med dette her sånn, deler på den. Du får minus 1,36. Ok.
Og det ikke sterkt nok. Rett og slett. Så slik som dataene står her, så blir det ikke noe forkasting av nullhypotesen. Det vil ikke nødvendigvis stå det. Noen ganger det på en måte en del av problemstillingen å avgjøre det. Og det vanskelig, det kan ofte være noe som litt vanskelig, for det litt vanskelig å formalisere helt. Alt det andre her teknikk og metoder og sånt, og gjør sånn og sånn og sånn. Men så generelt kan man bare si at HA er på en måte alltid det vi vil bevise nå. Og noen ganger vi bare interessert i å vise en ensidig. For eksempel når jeg startet her med et eksempel med juksing med kjøttdeig, så var det bare at snittet var større enn 10%. Det det som disse myndighetene vil bevise. De jobber da bare med en ensidig hypotese. Men har du ikke noen, hvis du bare vil se om det forskjell på grupper, så vil det typisk være tosidig. Ja. Vi se. Så konklusjonen i live-eksempelet her nå, med kanskje et manglende datapunkt, det blir at vi ikke forkaster nullhypotesen. Så vi har ikke grunn til å preferere noen type prosjekt ut fra dette. Da ser du at det var akkurat det lille ene datapunktet var kanskje helt på toppen der, da, det minste eller noe sånt som har forsvunnet. Så i, sånn som det regnet ut i PDF-en her, så får man en observert sett som minus 2,14, og da blir det forkasting. Ja, så det er et eller annet gærent her, sånn, men dette vi gjorde nå tror jeg riktig. Så, i hvert fall så ser jeg metoden, så da skulle det bli riktig. Ja. Resten av notat 6 her, så er det også en såkalt fordelingsfri test for observasjoner i par. Jeg skal ikke snakke om det nå, jeg skal bare si at vi kommer til å se antageligvis bare på. Hvis vi skal bare se på det som heter metode 1 her, sånn. Den er veldig intuitiv og enkel. Metode 2 er mer sånn innflukt. Så glem metode 2 der, men vi ser på metode 1. Men det gjør vi i neste uke. Ja. Så da gir vi oss her.